Jeg sitter i rattlese fyrir kongabøk. Så det her kvarsfallet. Systur egnu konu suinar. Tog hatt kvarsfall. Systur konu suinar. Det ikke konur suinar, det hadde ikke flertal. Men systur egnu konu suinar. Hadde kvarsfall øyntal. Det skal du bare forstanda. Så at han gav honom til konu, systur egnu konu suinar, systrina tja tapannese, drottningene. Her fer det ivrig kvarjunfall, men her det kvarsfall. Så det at jeg har bøyblina Kjadal og Viktor Lichand og Suina, skoid og hva sier at her død. Det ikke samme sted, men det til å vise der at Dal og Widerøe tar hatt og kilo på det samme, hikk? Fra midten i Reoboam Nebatssoner ur Sereda, sonur Einar Antjo. Ikke sonur Einar Antjo. Nå, det kvannfall. Så det heter kvarsfall. Sonur kvars. Jo, han var sonur Einar Antjo. Altså, snakka vi ikke. Ja, du kan snakka som du vil. Bibelen skal være av klassiskon, røttun, male, vi öllum fallunum intaktun. Og til det som du først i føreske King James. Sonur egnu konu suinar. Gjør så vel. Tog etta øyder kvars sonur to. Kvars sonur sonur hansara. Sonur gods. Sonur moin, sonur tuin. Sonur Einar Antjo. Systur egnu konu suinar. Hatt kvarsfall. Og kvarsfall ikke så livandi i akkurat talemale, men det her. Det bor her. Det er brukt til kanskje sinde nye tauna i talemalen. Men vil du bruka det, så det til parster av føreskon. Så kan du si, ja, men ta først du tenker vi det klassiska. Akkurat. Vi det klassiska. Just så. Og til det. Det er man omkring, hvis man atler seg til, så atler man seg til. Så gjør man det. Og det skal du bare finne det jo i. Det skal du bare finne det jo i.